Hei, og velkommen til Agendakveld om to store spørsmål. De ble avgjørende ved kommunevalget i 2019, og mye tyder på at de begge vil stå sentralt ved høstens valg. Og vi snakker selvfølgelig om klima og distriktspolitikk. Jeg heter Sigrun Aasland, og jeg nestleder i Plankesmien Agenda. Jeg skal få lede denne samtalen, og vi planlegger å holde på i ca. 45 minutter. Det er mulig å stille spørsmål i StreamYard og i chatten. Jeg kan ikke love at vi svarer på alle, men vi skal få med noen i hvert fall. I klimadebatten, og kanskje særlig de siste dagene, så er det lett å få inntrykk av at vi kommer til å måtte velge mellom kloden og bygda. Er klimapolitikken bare for byfolk som ikke skjønner betydningen av bil og fly? Eller er det tvert imot grønn politikk som også kan gjøre det bedre å bo i hele landet? Til å svare på det, så har vi invitert fire stykker, som alle har sterke meninger om dette. Det er Espen Barth Eide fra Arbeiderpartiet, Anne Beate Tvinnereim fra Senterpartiet, Kari Elisabeth Kaski fra SV og Per Espen Stoknes fra Miljøpartiet De Grønne. Hjertelig velkommen til alle dere. Jeg har lyst til å gå rett på sak og snakke om hva vi egentlig skal jobbe med. En viktig bekymring i klimadebatten er jo naturligvis knyttet til alle de menneskene i landet vårt som i dag har jobber enten i olje og gass eller i næringer tilknyttet petroleum, og som kanskje kan bli sittende med følelsen av at inn i det grønne skiftet er det ikke så mye bruk for de lenger. Jeg har lyst til å begynne med deg, Per Espen, og MDG. Hvordan er det? Må alle disse finne seg noe annet å gjøre hvis du får bestemme, og hva er det vi egentlig skal jobbe med i fremtiden? Jeg tror det er sånn at de fleste av oss må jobbe litt annerledes i fremtiden. Hvis du med fremtiden ser litt lengt frem, 20-30-tallet for eksempel, da vil vi nok ha opplevd store forandringer. Vi har hatt enorme forandringer bare de siste 12 månedene. Men noen ting er lettere å se, og det vi ser veldig tydelig er at vi vet at EU for eksempel er på vei mot en sirkulær økonomi, og at de har snakket om en Green New Deal, og det med fornybar energi og bedre ivaretagelse av økosystemene, og det med at materialene må brukes flere ganger og ikke sløses med, det gjør det veldig klart. Så det er helt klart en hel haug med nye jobber som er på vei. Og her kan dere bare velge fra det dere måtte ønske her. Hvis du ønsker å jobbe med energi, så er det selvfølgelig havvindingeniører, energidata, analytikere, smartnettbalanserere, sjeldne metallaggregatorer, batterigjenbrukseksperter, solpanelinstallatører og solpanelinspektører. Hvis du ønsker å jobbe med delingsøkonomi, så vet vi at det med storskala kontordelingstilrettelegger, det er en bra jobb når koronaen er over. Sykkelflåteoptimalisører, ja. Og bildelingsflåteoperatører. Hvis du har bildeling, må du også ha kontrollører, konfliktløsere og smart mobilitetssystemintegratorer som skal få kollektivtransport og sykler og alt det å gå ihop. Hvis du bor ved havet, så er det selvfølgelig en enorm etterspørsel fremover til havdyrkere som lager dyrefôr og sjømat. Vi må få enda flere fiskeoppdrettere og folk som får maksimal verdi ut av hver enkelt fisk. Tang- og taredyrkere kommer det trenger masse av, og på landet trenger vi masse mat, jord, biofolk som kan drive på med mat, jord, forbedring og nitrogensertifikatmeglere, lokalmatspesialister, marin prospektering, og ikke minst kommer vi alltid til å trenge over hele Norge folk som er eksperter på mennesker. Helse og omsorg, utdanning, coacher, terapeuter, ja, yogainstruktører, friluftslivsveiledere og personlige trenere. Så men ja, materialdatabaseeksperter for de som skal gå inn på akkurat den biten, og produktsertifikater og materialflytsanalytikere. Om vi skal gjenbruke alle byggdelene, så trenger vi eksperter på det. Blokkjedeeksperter, for eksempel. Så vær så god. Valget er fritt, så å si, men det er lurt å begynne med noe som ligger i hvert fall tett opp til det vi allerede jobber med, slik at vi kan få verdifull kompetanseoverføring fra dagens jobber til de nye jobbene fremover. Espen, er det arbeid til alle i de årene som kommer også? Og kan du skjønne at folk kan bli bekymret? Jeg skjønner veldig godt at folk blir bekymret når man snakker om såpass store endringer som de som kommer når vi skal gå fra en fossil til en fornybar økonomi, fra en linjær til en sirkulær økonomi og over i en økonomi der vi bruker ressursene om igjen, fordi det er litt uvant. Men som Per Espen veldig riktig sier, det vil være massevis av muligheter, og den veldig gode nyheten er jo at
Norge sannsynligvis ligger ekstra godt an til å gripe disse mulighetene, for mye av disse er knyttet til maritim sektor, altså grønn skipsfart, hydrogen, ammoniaktransport, altså utvikle teknologien, bygge skip, elektriske fartøyer på korte avstander, havvind som passer perfekt til vår leverandørindustri, fordi vi kan alt om kabler og posisjonering og bygging av store konstruksjoner som skal ligge i Nordsjøen under ekstreme forhold og operere i år etter år, karbonfangst og lagring, hvor vi har tatt en lederrolle for lengst. Altså, alt dette er jo eksempler på det vi kaller nyindustrialisering, så Norge kommer altså til å gå gjennom en formidabel industrialiseringsfase. Og det som vi politikere må bidra med, altså disse ideene er der ute, det er penger, kapitalen beveger seg denne veien med stormskritt, det er ingeniører, teknologer, dyktige fagarbeidere, gode industrimiljøer. Det vi trenger er en aktiv, retningsgivende næringspolitikk, der storsamfunnet sørger for å orkestrere en del av denne utviklingen, for at det går litt fortere. Og jeg er veldig opptatt av at det viktigste vi bør snakke om er ikke hva vi skal slutte med. Det ordner markedet egentlig. Det er hva vi skal begynne med, og at vi begynner i tider med alle disse nye tingene. For det kan bli ikke bare arbeid til alle, det kan nesten bli konkurranse om arbeidskraften her. Men dette skjer ikke helt av seg selv, fordi problemet med markedet er at i markedet er det mange gode ideer. Markedet kan bidra til innovasjon og skaperkraft, men markedet overlatt til seg selv bidrar til sentralisering og ulikhet. Og jeg kjenner de som sitter i dette panelet såpass godt at jeg tør å si at alle her er mot både sentralisering og ulikhet, fordi vi tror at det samfunnet er bedre hvis man tar hele landet i bruk på denne siden og sørger for mindre sosiale forskjeller. Det er både politisk riktig, men det er også mye mer effektivt, og enhver moderne økonom vet at det er en økonomi med en sammentresset lønnsstruktur, der folk er relativt like og har adgang til god utdanning og god helse alle sammen, er den beste økonomien, og det skal vi ha også i fremtiden som vi har hatt i fortiden. Så vår jobb er egentlig å være like kloke på veien inn i fornybaralderen som de folka var som tok oss inn i oljealderen, for det gjorde de egentlig på en utrolig klok måte. Jeg er veldig stolt av oljearbeiderne, jeg er veldig stolt av oljefolket, jeg er veldig stolt av de som tok oss dit. Det er bare at nå må vi skjønne at nå skal vi ikke gjøre det en gang til, nå skal vi inn i neste fase, og da kan vi lære av den forrige fasen, for det gjorde Norge ekstra bra, og derfor lever vi gode liv i dag, derfor har vi gode ressurser og muligheter til å ta dette mens det enda er tid. Fordi at det vi driver med i dag blir ikke borte i morgen, men det blir borte til slutt. Og da gjelder det altså å bygge opp det nye i tide, og det er jobben til både politikken og næringslivet og folka i fagbevegelsen. Mm. Anne-Beate Tvinnereim, jeg tenker at en av de virkelig store fordelene, av mange fordeler med olje- og gasssektoren som vi har blitt så rike på, er at den har skapt jobber i hele landet og langs kysten, og på veldig mange små og store steder. Hva skal til for at alle de nye jobbene ikke bare havner i byene? Nei, det er jo ganske enkelt, fordi at akkurat som de fossile naturressursene som vi har levd over evne på, så er jo de fornybare ressursene også fordelt over hele landet. Og et annet viktig poeng som i forlengelsen av det både Espen og Prespen har sagt, så er jo mange av disse jobbene handler om praktiske yrker. Altså vi trenger fagfolk, og vi trenger å styrke yrkesfag, for at det er den, mye av den type jobber vi trenger inn i sirkulærøkonomien. Og jeg må jo si at dersom vi skal ha en sirkulærøkonomi på norske ressurser, så må jo også det meste av dette forvaltes og foredles i vårt land. Ikke sant? Vi må bort fra en sånn markedsmodell hvor ting kan skipes fram og tilbake og være langreist. Så vi trenger flere jobber i Norge som også er praktiske. Så det jeg er opptatt av er jo at vi klarer den omstillingen her samtidig som vi bevarer det beste ved norsk arbeidsliv, som vi jo ser er i stor grad trua av mange, mange tendenser vi ser i dag. Vi må sørge for at partssamarbeidet på en måte blir en del av denne omstillingen. Og så må vi passe på at den sammenpresset lønnsstrukturen som Espen refererte til, og kampen mot ulikhet, er en del av denne omstillingen. Og det tror jeg også alle her er enige om, at klimapolitikken må også ta sosiale og geografiske hensyn for at vi skal klare å utvikle den Norge vi er glad i samtidig som vi har en grønn omstilling.
Kari Elisabeth, jeg har lyst til å spørre, altså mange av disse yrkene vi hører om her, og de mulighetene som ligger i norske naturressurser, det kanskje lett å se for seg og få og tenke seg at det masse muligheter på lang sikt, men den usikkerheten folk sitter med for jobben sin i år og neste år og på kort sikt, hva sier du til alle de? Det er jo kanskje hovedoppgaven vår nå fremover som politikere, og også når vi går inn mot stortingsvalget og forhåpentligvis får et rødgrønt flertall etter valget, er jo å skape nye jobber og få folk i arbeid. Så arbeidsledigheten er altfor høy i Norge i dag, og vi står egentlig i en sånn situasjon der vi både skal få til å skape flere arbeidsplasser, få folk i arbeid, og samtidig lykkes med klimaomstillingen og kutte klimagassutslipp. Og dette henger så godt i sammen, sant? Og da har det jo sjelden vært større behov for en grønn ny deal, som jo SV har tatt til ordet for, fordi at vi trenger nettopp å bruke hele apparatet som vi har, alle virkemidlene våre, de store statlige musklene som vi bruker som krisepolitikk nå, og gi det en klar grønn farge. Og jeg er jo bekymret for at mange muligheter har gått tapt det siste året i akkurat det. Altså, sjelden har vi brukt så mye penger det siste som vi har gjort i Norge det siste året. Og når vi sammenligner tallene, så ligger jo Norge langt bak de andre europeiske landene i grønn krisepolitikk. Både når det gjelder å stille krav til de som mottar krisepakker, men også at det er en tydelig grønn profil på motkonjunkturtiltakene som vi setter i verk. Og det er jo, ja, det mener jeg at det må vi endre på. Fordi nå må vi sørge for at alle kreftene som vi setter inn, både på pengebruk og på omstilling, handler om å bygge opp nye næringer, tilrettelegge for det, og at dagens bedrifter og arbeidsplasser kan omstille seg i grønnere retning. Og det handler om å både trygge arbeidsplassene, det handler om verdiskapning, men det handler også om at Norges konkurransedyktighet skal styrkes gjennom de kommende årene. Fordi vi ser jo at andre land går forbi oss nå og tar store markeder innenfor enten det er hydrogen eller det er på andre områder. Og det tror jeg ikke vi alltid helt forstår i Norge da, når du hører den norske debatten, hvor mye og hvor raskt det egentlig den grønne omstillingen skjer internasjonalt nå. Mm. Espen, du så ut som du hadde lyst til å kommentere. Ja. Bare henge med på det Kari Elisabeth sier her, og det er at et argument man ofte møter, da, det tror jeg vi alle har hørt av og til, liksom, hva skal lille Norge gjøre, for det skal ikke de andre gjøre noe da. Og det argumentet var kanskje en gang i tiden litt interessant. Nå er det helt irrelevant, for de andre gjør masse. Altså, som Espen var inne på, EUs grønne giv er en voldsom impuls i forhold til å endre retningen på hele økonomien, altså mot sirkulær og fornybar, og bruker altså veldig, veldig, altså milliarder og milliarder av euro for å stimulere en rask overgang. Nå vant Biden heldigvis i USA, det er jeg svært glad for. Også det som kom med han var altså at man også i USA sier at han skal lose Amerika fra det 20. århundrets fossile økonomi inn i det 21. århundrets fornybar økonomi, og han er opptatt av de samme tingene som vi snakker om her. Det betyr at liksom, den nye normalen i moderne industriland, du kan henge på både Japan og Sør-Korea og flere andre på det samme, den nye normalen er nå å sikte mot netto null i 2050. Om 29 år så skal verden være karbonnøytral, det betydningen ikke flere utslipp enn det vi fanger opp, og dette er nå offisiell politikk i de store økonomiene i verden. Det betyr to ting for oss. For det første så gjør det veldig mye enklere for oss å få være med på dette, fordi det skaper store markeder for ting vi kan levere. Men det ligger også en advarsel, fordi hvis vi ikke skjønner det, så vil vi mye fortere bli sittende fast i en økonomi som de andre har forlatt. Så ikke sant, sånn at her er det liksom, dette er en meny av muligheter, men også en advarsel om at nå er det på tide å få opp farten til Norge for å gripe disse mulighetene. Og da kommer vi tilbake til, ikke minst Anne Beates poeng, om at dette må også ta hele landet i bruk. Det egentlig ligger noe naturlig an til at vi tar hele landet i bruk, fordi ressursene er der, altså havet. Vi har litt hav i Oslofjorden, men det meste av havet er helt andre steder. Det meste av skogen, det meste av ressursene ligger andre steder i landet. Jeg tror faktisk at det grønne skiftet kan bygge landet enda mer. Altså det kan bli mindre konsentrasjon enn det var. Altså det grønne skiftet kan nettopp være det som gjør at vi nå virkelig får arbeidsplassene ut i hele landet der hvor ressursene og mulighetene er. Og så har vi teknologi. Sant? Vi har bredbånd, vi kan ha ladeinfrastruktur. Vi kan begynne med elfly på kortbanenett i Nord-Norge før noen andre. At vi kan nå komme i gang med nye ting hvis vi bare
kombinere samfunnsmål. Og det at et samfunnsmål på klima, et samfunnsmål på nyindustrialisering, på nye løsninger, og et samfunnsmål som hele landet i bruk og små forskjeller. Så lenge man har regjeringer som tenker det, så har vi allerede både forbrukere og kapitaleiere og ingeniører og fagarbeidere og investorer som vil. Men vi må altså ha en slags dirigent. Jeg pleier å si det sånn at vi begynner å få et ganske bra fotballag med mye bra individuelle spillere, men et fotballag blir mye bedre med trener. For som liksom sier hvem skal sentre til hvem når og sånn, og trene litt på det, og da trenger du altså staten som treneren. Ikke staten som skal spille alle plassene, men staten som treneren i dette laget som skal ta oss inn i fremtiden. Per Espen. Tenkte løfte fram de tre store verdikjedene både i Europa og Norge som er på en måte gjør dette konkret, og det er nemlig mat, og det er bygg, og det er mobilitet, altså det å komme seg rundt. Og alle de tre krever at hele Norge med i forhold til å tenke rundt nytt om hvordan bygger vi, hvordan får vi på plass en byggstruktur som gir oss komfortable liv, men med en brøkdel av energien vi gjør nå. Mat, hvordan får vi til lokal sirkulering av næringsstoffer, med om det er biogass eller om det er andre måter å få ta vare på næringsstoffene på, tilbake igjen i landbruket, tilbake igjen, fange det inn igjen fra den sløsingen vi har nå i oppdrett, skape jobber av å både utvikle og innovere til smart grønn mat med lav fotavtrykk, og mobilitet, at vi får ladeplasser, ladestasjoner i hele landet, slik at alle som ønsker det kan få ta del i et sømløst elektrisk mobilitetssystem, om det med elsykkel, buss, bil eller eltraktor eller hydrogentog eller hva det måtte være, det er der vi skal. Og det hjelper oss å gjøre det veldig konkret. Vi skal ha flere arbeidsplasser, mer verdiskapning, med mye mindre fotavtrykk på de tre verdikjedene. Får vi til det, så har vi liksom lykkes med å vri økonomien rundt. Ok, jeg har et spørsmål til dere fra publikum. Vi har fått mange gode spørsmål. Jeg tar de som handler om jobber og næringsliv først. Dersom det Sverige eller Danmark som utvikler kostnadseffektive vindmøller for strøm eller karbonfangsteknologi, ikke det bare fint, så kan vi gjøre noe annet? Spør Eivind Jørgensen. Kari Elisabeth vil svare på det. Ja, for det jeg synes er et kjempegodt og egentlig viktig spørsmål, fordi vi må passe oss på at det ikke blir en sånn, kan man si, her skal vi bare utvikle våre egne løsninger og passe på det i Norge-mentalitet, for vi er jo helt avhengige av å lykkes gjennom et internasjonalt samarbeid, hvis vi skal få til å løse klimakrisen. Og så er det jo en helt reell konkurranse der også, når det kommer til hvem er det som skal få et rom i de markedene og den etterspørselen som kommer til å komme etter klimaløsninger. Men jeg tror at vi kommer til å trenge gode løsninger for både vindmøller og for karbonfangst fra flere land. I Norge så har vi to karbonfangstprosjekter nå på trappene som er både fra sement og fra avfallsforbrenningsanlegg. Hvis Sverige også kan utvikle innenfor andre industrisektorer som er avhengig av karbonfangst, eller komme frem til en enda bedre løsning, så er det for så vidt kjempebra. Men vi trenger alle de prosjektene nå, og særlig på en del av den nye klimateknologien som akkurat karbonfangst, så er det snakk om volum, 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 for å egentlig lykkes her. Så vi må få flest mulig prosjekter opp for å få kostnader ned og få teknologien til å bli best mulig. Og derfor så er det enormt viktig. Jeg tenker at det er sånn, for Norges del også et klimarettferdighetsaspekt i det da. Vi har tjent oss rik på å eksportere olje og gass. Det har vært en velsignelse for Norge, men det har også hatt en pris når du ser på klimaendringene. Og derfor så mener jeg at vi også har et ansvar for å tenke at vi skal være med å finansiere og utvikle klimateknologi, klimaløsninger som også andre land vil kunne dra nytte av på ulikt vis. Og måten Norge er engasjert i fornybar energi internasjonalt er et eksempel på det, og bør forsterkes sånn at flere land kan hoppe over den store fossile fasen som har vært i Norge. Jeg tror Per Espen også hadde lyst til å svare på det spørsmålet.
Ja, i forlengelsen av det Karl-Elisabeth sier, så det ganske kompleks verdikjede her, men som også da gir fantastiske muligheter. For eksempel hvis danskene er superledende på å lage selve liksom, girkassa og vingene, så kan vi være supergode på å lage de flytende fundamentene, og ikke minst på å optimalisere kabling og vekt og balansering av nettet mellom ulike land, energilagring i form av hydrogen, omstilling til flytende ammoniakk, så vi kan bruke både maritim og energikompetansen vår offshore, slik at vi bygger på det danskene og svenskene er gode på. Så det er noen refleksjoner rundt akkurat det. Altså. Og selvfølgelig, hvis da svenskene kommer opp med suveren kjemi på karbonfangst og lagringen, at vi bruker det til, som Karl-Elisabeth var inne på, nemlig å skalere det opp med de store volymer vi har tilgang til, så er det jo fantastisk eksempel på hvordan da det nordiske land kan samarbeide med innovasjon og grønn vekst. Der opplever jeg at faktisk både Sverige og Finland er enda mer fremoverlent, og at tyngre investeringsmiljø, selv om det har løsnet i Norge de siste 12 månedene, så er det mye også kapital som vi kan samarbeide med på svensk side og finsk til å skape da nordiske arbeidsplasser. Anne-Beate. Ja, bare en kort kommentar til det. Altså, svaret på spørsmålet var jo et ubetinget ja. Konkurranse er bra, men den klimavennlige teknologien må jo deles. Men samtidig så er jeg litt opptatt av å få fram at Norge har noen særlige utfordringer og noen særlige muligheter som vi som norske politikere har et særlig ansvar for å ta tak i. Så et eksempel er jo selvfølgelig denne avhengigheten vi har på petroleumssektoren, men som også gir muligheter fordi at vi har teknologi og kompetanse der som vi skal omstille. Fisk er et annet eksempel, ikke sant? Vi er en stormakt når det gjelder produksjon av fisk, og med respekt å melde så er den ikke bærekraftig i dag. Men her ligger det jo noen muligheter for næringsutvikling som er helt fantastisk og som må skje i Norge. Og så en siste, Espen var så vidt innom det, men i Norge så er vi altså helt avhengig av innenriks flytrafikk i en helt annen grad enn ja, vel nesten noen land i verden, og i hvert fall enn Sverige. For at Norge skal henge sammen, så må vi altså ha et kortbanenett. Og der er det mulig å ta ledertrøya på utviklingen av for eksempel elfly. Men det er ikke bare mulig, men det er også helt nødvendig, fordi vårt kortbanenett har noen utfordringer når det gjelder topografi, når det gjelder kulde, når det gjelder vær, som gjør at altså disse elflyene bør vi utvikle med utgangspunkt i Norge. Hvis vi gir fra oss den muligheten til et land som ser helt annerledes ut, så er det faktisk ikke bare en missed næringsopportunity, men det er også ganske dramatisk for fremtidens distrikter. Så ja, bare en betraktning fra min side. Espen, du skal også få kommentere på det, og så kan du ta med deg et spørsmål til som har kommet, og det er at vi snakker mye om industri og industrielle arbeidsplasser, men er ikke fremtiden først og fremst digital, er det en som spør. Ok. Først bare kort til det forrige, det er jo egentlig, nå har mine kolleger egentlig sagt det, det er jo at vi finner vår nisje, at det kommer til å være en massiv konkurranse, en veldig bra konkurranse, en positiv konkurranse, om å finne de mulighetene for å lage framtidsteknologien som er altså bærekraftig, sirkulær og fornybar i hele verden egentlig. Det skjer i Europa, USA, Kina, verden rundt. Og vi kan jo ikke finne opp alt i Norge, og det er helt umulig, og det trenger vi da heller ikke. Det er at vi må finne de nisjene som bygger bro fra det vi kan mye om, som flere har vært inne på, ikke sant? Og det er faktisk sånn at oljealderen har gitt oss kjempebra verdensledende kompetanse, som er helt perfekt for det som nå skal bygges. Og så veldig mye av det som knyttet til maritim, for eksempel, er svaret på det, at vi må finne våre nisjer. Akkurat som Danmark, som spørsmålstyret helt riktig sier, Danmark vant jo konkurransen om hvem som var best på å lage vindmøller. Det kan vi ikke ta fra dem, for de tjener om masse penger på å selge vindmøller til hele verden. Men det er jo resultatet av tidligere års klok politikk, hvor staten brukte penger på det. Nå renner pengene inn i danske selskaper, fordi man er best, rett og slett, optimalisert den teknologien. Men altså, det er jo åpenbart at fremtiden også er digital, og at den digitale revolusjonen er en viktig del av alt dette. Men altså, man skal jo også ha ting. Man skal også ha bygninger og flymaskiner og skip og konstruksjoner, ikke sant? Så industri blir jo ikke borte, selv om de digitaliserer verden.
Og Norge har en ganske høy industriandel på grunn av maritim, på grunn av oljehistorikken og sånn. Og jeg er veldig opptatt av, ikke minst som Arbeiderpartimann, jeg tror mange her er enige i det, at jeg vil at Norge også skal være et industriland i fremtiden. Og jeg vil veldig gjerne at de som jobber i industrien i dag, altså de individene, de menneskene, også ha jobb på det sted de allerede jobber i fremtiden. Og da trenger jeg, tror jeg, at en tilretteleggelse fra staten, storsamfunnet, for å bygge den broen, ikke sant, mens det tid, før det ordrebøkene begynner å bli tomme likevel, er utrolig viktig ved at vi finner våre særlige nischer i forhold til hvor vi kan være særlig gode i konkurranse med andre mennesker. Fordi sannheten er, det finnes en klientliv i andre land også, og de, tenker, de ser jo de samme trendene som oss. I tillegg til at vi skal jobbe, så skal vi også leve, og det har kommet inn mange spørsmål, og jeg har også noen spørsmål om en del av de dilemmaene som vi møter da. Mange tenker kanskje at elbildebatten ikke er så relevant, der hvor det er langt, langt mellom ladestasjonene. Når ferger skal bli elektriske, så blir de veldig dyre. Er klimapolitikken blitt en sånn byfolkpolitikk, Kari Elisabeth, og trenger den å være det, eller burde den være det? Nei, jeg tror heller ikke at den er det. Og selv om det kan bli liksom en sånn historie som fortelles tidvis i media, så er den jo ikke det. Og elbilpolitikken er jo egentlig mer viktig for distriktene og folk som har lange avstander enn det er for liksom, vi som bor i Oslo, som jo egentlig ikke skal kjøre så mye bil og ikke trenger det i hverdagen heller. Men jeg tror at det som er viktig, det er at vi klarer å pare en offensiv klimapolitikk med en troverdig politikk for å ta nettopp hele landet i bruk, for å desentralisere gjennom en nærhetsreform, egentlig, at beslutningene tas nært folk, og med en kraftfull fordelingspolitikk. Og det her er kjempeviktig, fordi at landet vårt skal gjennom en ganske stor omstilling de neste 10 årene. Det kommer vi ikke bort ifra. Jeg er helt sikker på at det blir en omstilling til det bedre, men det er en helt nødvendig omstilling, og enten så skjer det på en måte på folkets premisser basert på planer som vi politikere legger frem og blir enige om, eller så skjer det litt sånn på markedskreftene sine premisser, for den omstillingen kommer uansett. Og da er vår oppgave som politikere, mener jeg, å sørge for at den skjer på folkets premisser, der den kobles da sammen med nærhetsreform og sammen med en kraftfull omfordelingspolitikk, som gjør at vi også ivaretar og forsterker samfunnet med små forskjeller, og der alle er med. For ellers, uten små forskjeller og tillit mellom hverandre, så får vi ikke hele samfunnet med på den store omstillingen vi skal gjennom. Nei. Det kommer til å bli for mye motstand, det kommer til å bli for vanskelig, rett og slett. Så vi må lykkes med det her parallelt, for vi har ikke tid til å vente på at vi skal redusere forskjellene før vi kan sette i gang, ikke sant? Vi er nødt til å gjøre det her samtidig, og det blir etter mitt syn det aller, aller viktigste prosjektet for et nytt rødgrønt flertall, og er det viktigste prosjektet, tror jeg, egentlig for alle våre partier, fordi at vi ser at det er de store utfordringene for samfunnet vårt nå. Anne Beate, er det motsetninger mellom distriktene og klimapolitikken og fordeling? Nei, det er jo ikke det. Men jeg tror vi må ta inn over oss at det er skapt et inntrykk av det, og at mange av oss som bor på landet, når vi følger klimadebatten i Norge nå, får et inntrykk av at klima skal reddes ved at folk skal bo i tette blokker mest mulig i store byer og sentraliseres, og at man skal spise vegansk, og at man skal rett og slett leve liksom veldig urbane liv, det er det som skal redde klima, og det, vi må på en måte klare å snakke litt mer raffinert om hva som skal til for å gjennomføre gode tiltak der folk bor, og som samtidig gir gode liv. Men jeg tror mange har gått av å stikke fingeren litt i jorda og se hvordan denne klimadebatten har framstått litt utenfra. Det er jo bygda egentlig som trenger elbiler. Altså dere som bor i Oslo, dere kan ta buss, og dere kan gå, og dere kan sykle, men det kan ikke alle andre. Og nå får vi liksom inntrykk av at nå som elbilene, det er så mange elbiler
rundt den store byen i Norge, så kan man liksom trekke stigen opp etter seg. Men det er jo nå, det er jo nå vi trenger å få denne teknologien ut til bygda. Og da må det faktisk gjøres, staten ta ansvar for å for eksempel få på plass ladeinfrastruktur. Fordi at markedet fikser åpenbart ikke det av seg selv, og det er veldig urettferdig at man skal måtte vente så lenge på bygda med å få både bredbånd eller elbiler, når det er en forutsetning for å bo der. Og så tenker jeg at vi må tørre å tenke nytt. Ikke sant? Jeg er jo litt bekymret for at klimapolitikken det neste halve året i forbindelse med klimameldingen skal handle om CO2-avgift. For vi er nødt til å klare å tenke litt differensiert rundt det. Og det er ikke noe tvil om at en CO2-avgift på opp til 2000 kroner tonnet, sånn som regjeringen presenterer, det er antageligvis ikke tilstrekkelig for at folk skal vrake fossile biler, uansett det må enda mer til. Så la oss liksom ikke begrense oss til det. I Sverige så har de en mye høyere CO2-avgift enn i Norge, men de har nesten ingen elbiler. Ikke sant? Så vi må klare oss å tenke litt mer differensiert. Og jeg mener jo for eksempel at det er på høy tid at vi begynner å diskutere klimabelønningsordning og karbonavgiftefordeling. Altså, vi er nødt til å klare å tenke nytt. Kan vi belønne de som tenker grønt uten at vi straffer folk som enten bor grisgrendt eller som har dårlig råd? Mm. Espen har lyst til å kommentere. Jeg er så inderlig enig i det Anne-Beate sa nå. Det er utrolig viktig. Det er at det ville være å gjøre bygda i Anførstein en skikkelig bjørnetjeneste hvis man aksepterte premisset om at klimapolitikken er for byfolk. For det du egentlig da gjør er jo å låse fast utkant-Norge i løsninger som resten av verden forlater. Tvert imot, ikke sant? Og der er bredbåndseksempelet veldig godt. Da vi fikk høyhastighetsinternett, så ble det åpenbart at for eksempel for å kunne jobbe fjernjobbe, så trengte du raskere internett. For eksempel gjøre det vi gjør nå, så jeg får være på en konferanse om dette. Og det er jo ingen i utkant-Norge som sa at nei, la oss beholde kobbertråden fra Televerket, for den passer så godt på en del av vår kultur. Det er ingen som finner på å si det. Nei, de sa det eneste fornuftige som er at vi vil også ha. Og det, markedet klarer ikke, da må staten bidra, for vi vil også på nett med høy hastighet, selvfølgelig sier de det. Og jeg mener at det ville være veldig rart om man ikke nå i utkant-Norge sa at derfor vil vi ha en ladeinfrastruktur, og markedet kommer ikke til meg med den ladestasjonen, i hvert fall ennå, for det er ikke, fordi uten biler er det ikke noe marked for ladestasjon, så du må gjøre det omvendt, du må få det der ladestasjonen ut, og da vil vi veldig gjerne at det kommer tidlig slik at du får reelle valg. Fordi poenget er ikke å straffe, du skal ikke liksom piske folk inn i en grønn skifte, du skal friste folk, og det skal være attraktivt for din egen lommebok og din eget liv å gjøre de valgene. Og da trenger du tiltak som kompenserer for avstand. Og så viser det seg noe nærmere etter at det er en god del fordeler. For eksempel, de aller fleste som bor langt, bor på landet, Jan Førstein, bor jo gjerne sånn at du kan lade den elbilen på tomta din, for det, og strøm er det jo. Så de første mange hundre kilometerne har du jo allerede når du starter bilen, men du må ha ladestasjon for å kunne ha for å kjøre over større distanser og komme hjem igjen, og det mangler. Og så lenge det mangler, så får du ikke 100% gjennomtrenging av elbil, hverken brukt eller nye, men når du får det, så kommer du nærmere det målet. Det er et eksempel, og du kan ha mange sånne eksempler. Og så er veldig enig det på elfly som allerede er sagt. Mm. Per Espen. Ja, jeg fikk et spørsmål også i kommentarfeltet her, sikkert på det her med ja. Å bygge og bo. Er det sånn at større fotavtrykk på bygdene såkalt enn i byene? Og jeg har jo bodd både langt ut i byene og i byen, så jeg ser at veldig tydelig så er det forskjellen på hvordan folk bor som er mye større enn om det er enten by eller mer landlig. Så folk i byer som har svære hus med det fyrer på strøm og det er litt dårlig isolert og de flyr gjerne til Italia i stedet for når det er kaldt og tilbake igjen, kjører dieselbiler, de vil ha et veldig mye større fotavtrykk når de er byboere enn de som bor på landet. Så de som forsøker da å bygge en sånn kunstig skille mellom by og bygd, at det er motsetninger, de plukker da helt selektivt eksempler for å løfte fram akkurat det. Så det vi trenger, det er en inkluderende og utjevnende klimapolitikk. Og heldigvis er det masse eksempler på det, og jeg er kjempeglad for at Anne-Beate nettopp nevnte karbonavgift til fordeling. Det er jo den aller enkleste, og særlig hvis du legger på et distriktsledd der, slik at de som da bor i distriktene får enda litt mer utbetalt enn de som bor i byene,
Og bare for å gjenta det, karbonavgiftefordeling betyr at du legger på en solid pris, for eksempel en 5 kroner på literen for bensin og diesel, og så betaler du alle de pengene tilbake igjen til alle som bor i landet, med litt ekstra til de som har lengste avstander. Så det er en genial modell. Da vil da alle tjene mer på å legge om til lavutslipp, og de som er best på det, og kanskje til og med ikke har bil, men avhengig av kollektivtilbud og så videre, de vil få en stor utbetaling i stedet for å måtte betale. Så det er et eksempel på en inkluderende klimapolitikk. Ikke sikkert at man får det på plass, men det er andre måter å lage den inkluderende og utjevne på også. Og jeg har bare lyst til å kort nevne Fredrikstad som et eksempel. Det de gjorde der var at de økte bomringsavgiften, men kompenserte det med et bedre kollektivtilbud, slik at det gikk hyppigere og rimeligere, og med spesiell støtte da, til lavinntektsgrupper og barnefamilier som trengte ekstra å komme seg frem og tilbake. På samme måte øker da prisen på noe, og så betaler det tilbake igjen på de som har minst eller bor vanskeligst til. På den måten kan vi bygge ned denne konfliktlinjen mellom land og by, som vi ser også i ferd med å rive, for eksempel USA, i stykker. Dere har kanskje svar på noen av flere av de spørsmålene som har kommet nå, men likevel, jeg kan lese opp et til av de likevel. Hvorfor er det bare oss i kalde nord som piskes og plages med klimaavgifter og klimatiltak, og som nå har skyhøye strømpriser? Hva har du lyst til å si noe om det, Kari Elisabeth? Ja, det kommer ifra nord. For Espen har også lyst. Jeg kan bare hive meg med en gang hvis jeg får sånn mens Kari tenker seg om. De som har vært sett på danske eller tyske strømpriser, de vet at strømprisene der er skikkelig høye. Så det at vi skal piskes her oppe i det kalde nord, det er vel å ta litt hardt tid, særlig etter et år hvor 2020 hadde de laveste strømprisene noensinne. Men det som er veldig viktig, det er å se på hvordan vi balanserer det her med nettleie i forhold til strømprisen, og sørger for at da de som faktisk investerer i å bruke veldig lite strøm fordi de isolerer så godt, eller de som velger da å få solceller på taket og prøver å selge og kjøpe det til naboen, slik at du kan få smarte lokale strømsystemer, eller dem da som har strøm på låven og bruker det på, til å lade sin egen elbil osv., de må få en regning som reflekterer det at de har selv bidratt til å skape fleksibilitet og smarthet i nettet. Og der er ikke vi i dag. Så det er mye å gjøre fremdeles, men at vi lider fælt sammenlignet med danskere eller tyskere, det tar litt hardt i. Anna Beate, vil du også kommentere? Ja, eller jeg har bare lyst til å føye litt til på resonemanget til Espen, fordi at altså det er klart at det er surt hvis vi klarer å få enkelte, altså den enkelte innbygger, den enkelte næringsdrivende til å gjøre disse omleggingene, og CO2-avgift kan jo til en viss grad bidra til den omleggingen, men det forutsetter jo at man klarer å ta investeringen med å få ny teknologi på plass. Og det er derfor jeg tenker, altså det hjelper ikke bare med CO2-pisken, for hvis du, altså hvis ikke du klarer å gjøre den investeringen i teknologi, så er det krevende. Hvis det bare er driftskostnader og omlegging man snakker om, så er det jo mye enklere, ikke sant? Så det er derfor vi må slutte å se oss så ensidig, altså se så ensidig på klimaavgiftene, fordi at det er ett verktøy som må gå hånd i hånd med andre. Kari Elisabeth, og så Espen etterpå. Ja, vi kan la strømpriser ligge litt, men til diskusjonen så CO2-pris, så tror jeg det er bare kjempeviktig for det første å liksom ha liksom grunnprinsippet der at det skal koste å forurense. Det mener jeg, det kan man liksom ikke gå bort ifra, og det er viktig. Samtidig er jeg enig med Anne Beate i at prising av utslipp får liksom uforholdsmessig stor oppmerksomhet i klimadebatten, når vi vet at vi også kan ta i bruk andre tiltak som kanskje er mer sånn styringseffektive egentlig, hvis du forbyr noe som ofte også liksom kan få alarmklokkene til å ringe, da har du faktisk gjort det. Og eksempelet her er på oljefyr. For der økte man avgifter på fossil fyringsolje, og man varslet et forbud. Og så ga man støtteordninger på alternativene. Og det funket som fjell. Fordi da hadde du satt en dato der frem i tid, da er det forbudt da, med å ha en oljefyr i kjelleren. Frem til da så ble det gradvis dyrere.
men du hadde også støtteordninger sånn at du kunne bytte ut med varmepumper eller biopellets eller hva det måtte være. Og det har funket dritbra. Så det er liksom, tror jeg, en kjempeviktig modell å overføre også på andre områder der du kombinerer virkemidler. Og så må vi også huske på, mener jeg, at for å få oppslutning rundt de klimatiltakene som vi skal gjennomføre, så må vi også litt bortifra og alltid snakke om at det er enkeltindividet som skal gjøre noen ting. Fordi det høres ut som det, alt løser seg hvis en selv på en måte lever mer miljøvennlig, og det skal vi også gjøre. Men det er også liksom, store, både industrien, oljeindustrien, næringsaktører som kjører tungtransport på veien, de må også bidra. Og vi må synliggjøre at også de er med på den dugnaden og det løftet som vi skal gjennom, også tar del av regningen. Fordi at det er klart, det her kommer også til å koste fremover. Og da har vi ikke, holdt på å si, som finanspolitiker, bare råd til å drive på med støtte fra staten til det. Det må i så fall, mener jeg, prioriteres til de områdene der det virkelig er viktig for å ha med folk, til å kunne liksom sørge for at det jevnes ut, eller du får liksom store teknologiløft innenfor næringslivet. Men utover det så må også bransjen selv være med på å finansiere de klimakuttene og omstillingene som skal gjennomføres fremover. Espen, du skal få kommentere på alle tiltakene som nå har vært foreslått, hvis du vil. Og så har det kommet et veldig konkret spørsmål. Hva med å innføre veldig gode ordninger for kjøp av landbruksmaskiner, for eksempel el-traktor? Det var veldig, men det passer altså ekstremt bra at det var det som kom, for jeg hadde nettopp tenkt å gå til landbruk, fordi det skjer så utrolig mye spennende nå i landbrukssektoren. Og Bondelaget og alle de verdensledende forskningsmiljøene vi har i Norge på alt fra genteknologi til annen måte energi, presisjonsgjødsling, til liksom til bruke stordata, digitalisere mye av landbruket, bruke sånne små, moderne landbruksmaskiner som erstatter de gamle, ikke sant? Det er så store potensialet for å produsere mer sunn norsk mat med mer sunt norsk fôr og få ned klimautslippene samtidig, og landbruket, det bugner av i det. Men da kan man ikke bare komme til landbruket og si liksom, her er det en CO2-avgift. Man sier at nei, vi vil liksom ta dere, vi vil være med på den transformasjonen som gjør at vi kan utvikle løsninger som ikke bare får ned utslippene i Norge og får opp kvaliteten på det vi spiser i tillegg, men som også faktisk kan da være eksporterbare og til og med kan bli eksportindustri. Så derfor er det så viktig, og det tror jeg vi er veldig enige om her. Altså, vi er nødt til å si at forurenser betaler. Vi slipper ikke unna prinsippet om at forurenser betaler. Men hovedpoenget må være å hjelpe folk til å slutte å være forurenser. Og hvis du ikke forurenser, så trenger du ikke betale for forurensningen heller. Så poenget er ikke sant, formålet er ikke å piske opp og lage folk, det er å akselerere en utvikling. Og dette er jo ikke noe den enkelte bonde eller enkelte bedriftseier liksom kan finne på alt dette selv. Så du må jo liksom teknologien må gjøres tilgjengelig. Og der mener jeg at det er veldig mange lavthengende frukter. Og noen av dem går på elektrifisering av maskinparken, som spørsmålstilleren sier, men det går også langt inn i fôr og gjødsel og hva kuene spiser og hvordan du fanger opp gassen inne i fjøset. Det er liksom uendelig mange ting du kan gjøre mer av, og det er så spennende, og det er så gøy med all den positiviteten som kommer ut av for eksempel den sektoren. Og jeg har en mistanke om at Anne-Beate er litt enig i det samme. Jeg tror vi antar det, for vi må begynne å gå inn for landing, og jeg har lyst til å bare sjekke litt hvor enige dere egentlig er, dere imellom. Dere skal alle få lov til å oppsummere kort hva dere tenker er det viktigste som må til for å gjøre klimapolitikken mer distriktsvennlig og distriktspolitikken mer klimavennlig, kanskje. Og som mangler i dagens klimapolitikk, og jeg tror vi begynner med Anne-Beate. Og jeg får ikke lov til å kommentere på traktoren, altså. Jo, du skal få lov å si hvis du er veldig rask. Jeg skal kommentere kjempekjapt på traktoren, fordi at jeg synes det er så, altså landbruket er så fremoverlent på klimaarbeid, men du får altså null drahjelp, for eksempel i klimameldingen til regjeringen. Det synes jeg er helt utrolig. Når de sier de vil kutte 5 millioner tonn, og så er det null støtte. Men det som er viktig er jo at vi klarer å differensiere mellom, igjen, da er jeg på avgifter igjen, avgift på fossile utslipp og biologiske utslipp. Jeg tror det som på en måte er den store bekymringen til landbruket nå, er jo at man hele tiden har hengende over seg en trussel om at vi skal begynne å telle utslipp fra kuene, liksom.
Og da vi over på det siste spørsmålet ditt, Sigrun. Hva må til for å forene klimapolitikk og distriktene? Og da tror jeg vi må gjøre klimadebatten litt mer jordnær og fornuftig. Og vi trenger altså vi trenger et systemendring, men den systemendringen handler om å få på plass kretsløpsøkonomi eller sirkulærøkonomi, som det så vakkert heter. Og da må vi også få vi må få bort noe av den teoretiseringen i klimadebatten. Jeg skal ta ett eksempel. Når det gjelder mat, så er det nå en diskusjon om klimamerking av mat. Og et av disse forslagene handler jo om at for eksempel, eller ender med at kylling fra kylling oppdrett basert på importert soja kommer ut med et bedre klimaregnskap enn lam som har gått på beite, ikke sant? Og den type litt sånn virkelighetsfjern teoretisering av klimadebatten, den må vi rett og slett bort fra. Og en annen utfordring som jeg ser fra mitt ståsted i alle fall, er dette med bærekraftig forvaltning av naturressursene. For det klart at når EUs taksonomi nå for eksempel presenterer regnestykker som gjør at det er usikkert om skogbruk og vannkraft er på en måte løsninger i en i klimapolitikken, så er det noe som på en måte ikke rimer for folk flest. Så jeg tror det å få liksom avteoretisert det, og snakke mer om kretsløpsøkonomi, gjenbruk og redusert forbruk, det tror jeg viktig. Tusen takk, Per Espen. Du får velge et viktig tiltak som trengs. Ja, siden vi bare får ett, så vil jeg nevne det vi har jobbet litt med, og det er at vi må få en aktivt formende næringspolitikk, der vi har tydelige samfunnsoppdrag, og så klarer man å involvere hele landet, både byer og distrikter og andre, med på å realisere det her, og at de har verdiskapningseffekter og jobber over hele landet. Så en mer aktiv næringspolitikk, der du definerer samfunnsoppdraget og budsjetterer tilsvarende med en samordnet virkemiddelinnsats, det det vi trenger for å akselerere omstillingen frem til 2030, på toppen av en kaff. Tusen takk, Kari Elisabeth. Så bra, jeg lager meg en kort punktliste her. For det første så tror jeg så vi må synliggjøre og vise som politikere at vi prioriterer klimatiltakene som skjer i hele landet. Og det betyr at når du får ruller ut batteriferger langs kysten vår, så må du også følge med økonomisk støtte sånn at fergeprisene ikke blir urimelig høy. Og vi må bygge ladenettverk faktisk i hele landet sånn at man får tryggheten til å kunne ha elbil i hele landet. Så må vi heie fram og synliggjøre det som faktisk skjer nå innenfor grønn industri i hele landet. Batterifabrikkplanene i Mo i Rana, som kan bli sant, Norges største industriprosjekt, det skjer i Mo i Rana, for det er der de har valgt seg ut, det er der de har liksom, en stolt industrihistorie. Og det er, ja, jeg får nesten frysninger av å snakke om det, fordi at det kan bli så viktig både når det kommer til antall arbeidsplasser, og når det kommer til å liksom, befeste Norges rolle i det grønne skiftet. Helt unikt, veldig, veldig kult, det må vi heie frem. Og det siste er å bare sånn, synliggjøre og vise at vi prioriterer omfordeling, og at vi trygger folkene som står i arbeidsplasser som skal omstilles, men at de skal beholde sine lønns- og arbeidsvilkår også i fremtiden, som de har opparbeidet seg, og som de er kjempe opptatt av at skal også trygges, selv om kanskje arbeidsoppgavene blir litt annerledes. Da skal du få siste ord, Espen. Hva vil du gjøre? Vi må sette noen overordnede samfunnsmål som kombinerer klima, arbeid og rettferdighet. Og så må vi gå ned i hver enkelt sektor og finne hva er de konkrete svarene på hvordan du oppnår det. Altså et overordnet mål, men konkrete håndfaste løsninger sammen med de som jobber der ute. Det er stadig mer mulig, og det er stadig dummere å la være. Og jeg har lyst til å slutte med at jeg var for 2 dager siden med på presentasjonen av noe som heter Prosess 21 i prosessindustrien. De sa at vi kan halvere utslippene, fordoble eksportverdien innen 2030, men det krever en aktiv næringspolitikk. Men så sa de en ting til. Det motsatte går ikke. Fordi hvis vi fortsetter som nå, så vil vi miste markeder til andre land som er midt oppe i den omstillingen.
Så det vi trenger altså noen som tør å bruke statens muskler til å støtte opp om alt det som allerede skjer, med en tydelighet og en retningsgivende næringspolitikk. Og det gjør meg veldig optimistisk, både for at vi snart lander en god rødgrønn posisjon på klimameldingen, men at vi også kan lage et godt program en gang i fremtiden når vi skal styre landet, fordi dette er fullt mulig. Det er faktisk sånn at verden venter på at noen tar dette grepet i Norge, slik de nå gjør i EU og USA og i Asia. Tusen takk til dere fire, tusen takk til alle som hørte på. Denne debatten er ikke ferdig, men vi ses snart igjen. Takk for i kveld. Thank you.